Den kan jo slet ikke smake kernene. Det er bare fordi, der er så mange af dem. Prøv at se, de har det hele. Så må du bare spise utenom. Okay, men jeg ved bare, jeg ikke kan lide det. Vi har avtalt at man ikke må sige, at man ikke kan lide det, før man har smakt det. Åh, er det klamt. Tenk på alt hva vi har spist de siste 37 år. Se så, spis. Kom nå. Spis, spis, nam nam, spis, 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 nam. God pirat.